ikke sant, folkens? Julen kommer rekende nå, så julenissen trenger all hjelp han kan få. Vi må tømme gavesekken hans, så det blir plass til nye gaver. Og det er ganske så mye oppi den, så vi tenkte, hvorfor ikke ha en liten konkurranse? Det spiller ingen rolle om du har vært snill eller slem. Haha, farvel, slemmerista! Bare hopp inn på cartoonnetwork.nu og delta i konkurransen, så har du muligheten til å vinne disse fete premiene!